Tusen takk. Hjertelig, hjertelig velkommen rett hjem til dere seere og til dere publikum. Dette er altså hjemmet hvor vi skal holde hus i 10 lørdager fram til påske. Og i løpet av den tiden så kommer nok en rekke spennende gjester til å dukke opp. I kveld for eksempel skal vi dekke dette bordet til 13 personer. Og vi skal servere dem middag, og den skal lages her ute. Og det skal selvfølgelig ikke jeg gjøre. Vi har anskaffet en internasjonal kokk. Han heter Jean-Claude Lava! Hva er dette da? Og du må passe deg, for en fisk har drypper. Hva er dette? Ja, det er torsk. Jeg skal legge torsk til, de gjester vi har i dag. Ja, det er veldig fint det. Ok. Ja. Jeg trodde du snakket om ur, ja, men... Å, jeg tenkte jeg skulle kjøpe ur, for det var jo urpremiere, og tenkte det var litt morsom. For det har vært så mye storm i lufta, så har jeg ikke fått ur opp. Er det nydelig? Det var det vi prøver å fiske. Jean-Claude er en av de få kokkene som står, i alle fall så sier du det, i Michelin-guiden, stemmer det? Nei, det er NAF-boka. Og tre stjerner der. Jean-Claude, du har alt under kontroll. Jeg stoler på deg. Du sørger for maten. Ok. Jeg har ikke tid til å prate med deg. Jeg har en sånn følelse at gjesten kommer snart. Han kommer faktisk akkurat nå. Vardøger, Jean-Claude. Vardøger, veldig bra. Ja, men jeg tenker på at det skal smake veldig godt med litt grann vin, ikke sant? Du liker vin. Jeg er jo avholdsmann. Ja, du kan ikke ha vin. Og du holder av mann, og du er avholdsmann. Ja, men jeg vet det, jeg har kokt den vinen for deg. Ja, det er fint. Og men det er helt sant, den er det ikke finnes ikke alkohol, fordi jeg mens den har kokt, jeg har holdt nesa av et ut hele tiden. Skål, vi får prøve. Ja, ja. Det ligger på. Iver, det er ikke til deg, det er til meg. Jeg har bestilt en assistent på kjøkkenet. For ja, oui, det er litt snert og snille på landeskolen. Ja, jeg lurer på det. Og, det er jeg som er fransk, jeg som skal lukke opp. Ikke du var det? Det var feil, det var bestemor at en nabo. Nei. Du kan... Ja, jeg kommer fra arbeidskontoret. Hva er det du skulle ha? Kokkeassistent, var det ikke så? Olala. Kjøkkenet er ikke her borte. Ikke ta på. Jeg får ønske velkommen da. Det er Ivar Dyrhaug. Jeg har aldri hørt om. Han kjenner jeg. Det er du som har lært meg å banne. Nei, han er litt fisk. Olala, ja, her er kjøkkenet, det er veldig modern med komfyr og alle ting. Jeg skal hjelpe deg med kopper dine. Nei, ikke ta for det. Nei, ja, du har veldig fine hatter. Du kjøpte den i Paris på Grønland. Olala, du! Det er veldig kaldt på Grønland. Ok, vi skal repetere litt hva vi skal gjøre i dag. Vi skal først lage den forrett, og etterpå vi skal lage den overdrett, og etterpå vi lager den dessert. Oi! Kan du drikke? Nå, nå, nå! Ikke drikke! Jean-Claude, Du er ikke norsk, du? Nå. Jeg er fransk. Jeg er fransk fra Frankrike, sydde, langt ned på Frankrike. Da tenkte jeg det ikke. Hva snakker med kokken, da? Olala, hun spør etter kokken! Det er jeg som har kokket her i huset! Ja, da skjønner jeg at den bar massistanse. Olala, du og vel... Hva har du laget for noe, du, da? Det er mye rart. Du kommer bort her og se. Kom og se. Du vet, jeg kan lage gourmet mat av alle disse ingredienser. Det er veldig store sånne ting og alt, ikke? Ja, gourmet. Det er vel snegler og frosker og det som er her. Nå, du vet, franske kjøkken er det beste kjøkken i hele verden. Du vet, min familie var de servette mat for de mest berømte franskmennene. For eksempel Monet, Ludvig den 14. Og
la, oh, Edith Piaf, oh, la, la, oh, Maurice Chevalier. Han var min bestefar. Bestefar? Ja, langt ut, altså. Okay. Og du vet, oh, han synger en sang. Thank heavens for little girls, for little girls, grådder every day. Så er jo hånd i gang her, hva er det du har tenkt å servere da? Først er forrettet, de er snegler med hvite løkker. Ja, hvitløken, den har ødelagt mange hjem. Å, oh, la, la, men hvitløken, det er jo Guds gave til mennesker på jorda, ja. Fru Pettersen ved siden av oss. Oi. Hun holdt på å ta liv av mannen sin. Hun heiver jo hvitløkbåter opp i havregrøten til og med. Åh! Oh, det er jo en veldig god idé, det er grøtel og havre. Hun skal ikke dere. Ja, men nå er de skilt. Åh, han er like morsomt hvis du er skilt. Og her er altså hovedrett oppi der, og der er dessert, og de er flamberte Per Helene. Har du medister? Medister! Åh, du sier det til franskmannen, du vet at vi kaller medister i Frankrike. Vi kaller det for tapetklister. Så skal vi ha stua kål. Du går hjem i stua, du kjører med kål. Norske damer kan ikke lage mat, eh? Åh, la la, eh? Så er det vel noe her, da, for hygienen. Franske kokk bruker aldri gummi på kjøkken, eh? Jeg har aldri sett noe så møkket i hele mitt liv. Har du sett på de neglene dine, eller? Dusk! Har du sett noe så griset og vemmelig? Nei! Nei, vær så snill da! Trenger ikke assistanse, dere? Det dere trenger er en psykolog. Min damer og herrer, helt av lista! Det er på tide å gå til bords, og bordet kommer her! Vær så god! Har du på herresplassen? Nei, jeg har til kronen. Kjære venner, vi står nå foran en kulinarisk opplevelse. Vi skal nyte Jean-Claude's mat, og det vil vi gjerne gjøre i fred. Men vi kommer tilbake om en uke med en ny gjest, så... Nei, det er ikke meg som er gjest. Nei, Jean-Claude, du har alltid... Ja, du ser veldig godt ut. Ja, ja, det skulle jeg ønske jeg kunne si om deg også, men... Å, oh, la, la, ja. Og maten er i orden nå. Og du vet, jeg skulle flambere den, hva heter det, en torsk. Ja. Jeg brukte 2 liter med kognak, og det sa bof, og det sprengte torsk. Det henger på veggen, så hvis du skal tapessere kjøkkenet ditt, du kan bare kliste tapetet på det. Du mener ikke noe på alvor å si at vi ikke har mat? Har ikke fisk? Og jeg skaffer italiensk spesialitet for deg, ja. Åh, er det ikke... Oi, nei, ja, det går bare. Det er et eller annet på gangen. Nei! Jeg har... Ja, pizza! Nei! Kjøper! Pizza! Åh, sett henne, det vær så god. Vær så god, lykkelig deg. Og pizza. Åh, Elsa, du er veldig fin. Den der er på kjøkken. Oi! Ja, ja. I vår fellesskap skal vi ha all mat, hva? Skål da! Takk skal du ha, Gud!